denne videoen så skal jeg prøve noe jeg alltid har drømt om å teste. Og det å kjøpe både den dyreste takeaway-maten og den billigste. Nå skal vi se forskjellen på det. Problemet at jeg nå i Tønsberg, og la oss være ærlige her. Her i Tønsberg så ikke takeaway-menyen og utvalget så veldig bra. Så i denne videoen her så drar vi til Oslo. Så da var det bare å trille hele veien opp til Oslo. Sjef, du klar? Ja, bra. Vi skal kjøpe den dyreste tingen vi klarer å finne på takeaway, og den billigste. Vi skal kjøpe en ting hver. Det første vi må gjøre jo da å spinne det hjulet her, og se hvem som har lov til å bestille den dyre, og hvem som skal bestille den billige. Jeg kom på tom mage, by the way, så jeg liksom keen på noen kvalitetsmat. Er vi klar for frokost? Jeg trenger næring. Dennis! Sander. Vi skal være naboer. Ja, vi må jo ta hele veien rundt den. Ok, greit. Dennis! Da jeg ser. Det går det bedre. Jeg spinner hjulet. Det navnet du kom på får lov til å bestille den dyreste. Nei! Hei! Oi! Hva skjedde der? Let's go! Nei, vi går der. Jeg vil ha den dyreste. Den var jo rigget. Den stoppet jo på meg. Min video. Jeg tar den dyreste, du får den billigste. La meg bare påpeke, nå skal vi bare bestille mat. Hvem som får spise hva, bestemmer vi etterpå. Skal jeg bestille først? Ja, gjør det. Da må jeg leite litt her da. Er det sånn at du indirekt egentlig kan bare bestille alt fra menyen på McDonald's eller sånn? Nei, den dyreste menyen, eller liksom enkeltingen da. Jeg kan kjøpe dyre mat. Det var det jeg fant da, man søkte på mager. Jeg har funnet det dyreste. 3-retters middagskit for 8 personer. 2800 kroner. Hæ? Det tre retters meny. Skal ha konkurranse etterpå på hvem som skal spise hva. Hvis du vinner det, så har du jo mat i 8 personer. Da blir du med. Altså det her bare bestillingen? Ja, det her bare bestillingen. Det chill. Vi skal konkurrere etterpå hvem som får lov til å spise hva. Og vi kan ikke legge til ting. Nei, jeg tror vi holder oss i 2800 kroner. Ja. Ja, den fin. 40-50 minutter den kommer. Og så, må du gå opp igjen. Jeg har allerede rekord der, skjønner du? Okay. Og det på? Personal best, 69. Oi! Hæ, stoppet med vilje, eller? Hæ? Nei, jeg, du har alltid varme først. Og jeg er litt kaldt enda. Oi, faen, det startet jo! Faen! Veldig. 53, da. Ja, men hvis du starter på riktig tidspunkt, så kanskje du setter ny rekord. Ok, vi prøver igjen. Ok, 3, 2, 1. Aaaaaaah! 66. Det godkjent, men det ikke godkjent, hvis du skjønner det. Jeg en gammel mann. Nå det din tur faktisk til å bestille. Spennende! Bruk så lite penger som mulig. Billigste ræle du finner. Ok. Du finner liksom bare en pølse, så er jeg med på den liksom. Men det må jo være en restaurant i myen her, som bare selger first price mat. Nå er jeg inne på meg. Ok, ok. Hvis vi har en kids-menu, nemlig. Bare ikke glem, Sander, at en av oss skal spise det her, ikke sant? Det er godt på inn, ja. Ja, det kan være deg. Og jeg er sulten. Ok, men nå er jeg på de billigste her i hvert fall. Vi har silver chopsticks and sushi. Vi har banh mi cousins. Og det er bare 3 som er de billigste, faktisk. Å, da må du ta en av de. Har du funnet noen, da? 2 biter med laks, sushi, nigiri, liksom. Hvor mye er det på? Det koster 50 kroner. Ta den. Det koster mer for leveringen enn det koster for mat. Om det er, ja. Hva faen? Brusen er nesten dyrere. Brusen koster 48 kroner. Sleng på brusen nå hvis du tar den. Ja, ok. Da er det totalordre på 98 kroner. Ja, og det er med brusen, altså. Ja, uten brusen så er det på 50. The minimum order size is 150 kroner. Sleng på noe med bruser, da. Ok. Du må bare ta bruser og fylle opp. Add a message for the restaurant. Ikke så alt for sulten. Oi, du skal gjøre sånn her, du. Ja, du må ha dobbelt. Å, herregud. Det går for sakte! Jeg får krampe! Det er jævlig dårlig! Jeg fikk krampe, mann. Og mens vi ventet på maten, kjørte vi en konkurranse. Reglene er enkle. Første som blir truffet i balla, må spise den billigste retten. Da tenker jeg at du kan holde kamera, og så står du med den strekgreia der. Ja. Så tenker jeg at hvis vi har beina liksom, rett med den der kampen her. Ja. Første mann til å treffe, vinner. Åh! Det er stramt hvis man trekker seg. Ja. Så ikke trekk meg, da. Nei! Yes. Min tur! Det er iskall, mann. Det er iskall.
traff venstre på. Det betyr, Sander, at jeg får den dyreretten. Ja, faen, det tenkte jeg ikke på. Og du får en kjipe sushi. Hvor er maten min? Blir det av? Da ringer jeg. Hallo. Hei, da, det er Wolf. Ja, jeg kommer bare kjørt til parkeringen der, så jeg kommer ut, ja. Jeg er veldig klar for mat nå. Altså, jeg kan ikke definere det jeg får for mat engang, jeg. Men det jeg får! Du kommer ikke inn her før du lover meg en bit. En bit? Jeg skal vurdere en bit, jeg får se. Ja. En bit! Først må jeg bli med. Greit. Se på det her da, vi venter for en del som er billig. Hvor langt de tar det for å få? Det er kanskje billig, men det er high quality. Men vi får se da. Ja. Vi venter. Bare smil til han leveringen. Det er første gang jeg må gå i bagasjerommet. Det så mega shady ut. Ja, hente maten her. Er vi klar for maten din? Da-da! Jeg fikk det så jeg da. Det er wasabi og hele bakka. Ja. Er du klar, Sander? Kjempeklar! Så vi starter med din, masse oppi din. Ta en liten show-off. Ja! Det er jo 50 kroner med godsaker, da. Det ser jo ut som to gode sushi-bitter. Det gjør jo det. Det er sant. Er du klar for min? Ja. Tomater, tror jeg. Eller, jeg vet hva nei, det er for noe. Hva er det for noe? Åpne på lokk og lukt. Det ser ut som dru... Nei, oliven. Kirsebær? Ja, jo, det er kirsebær. Yes. Og det lukta forbanna digg. Ja, det gjorde det. Parmigiano. Blåmuggost. Hva enn det her er for noe. En eller annen form for dressing, tror jeg. Enda mer parmigiano. Hæ? Fikk du to? Ja. Mortadella bologna. Krydder. Stasj, ser du sånn. Er det ikke det? Jo. En liten high quality pølse her. Damn! Herregud. Det er above average. Fire av, det ser ut som er noen form for pulled pork opplegg. Ja, er den varm? Nei, den er kald faktisk. Fire? Fire sånne. Blåbær syltetøy opplegg. Ja. Tror det er fiken syltetøy. Ja, det ser sånn ut. Oi, det er en pølse til! Og den her er above average. Å, herregud. Ja, det her er som high quality salami opplegg. Altså, jeg er jo en bondegutt, så jeg vet ikke hva halvparten av greiene her. Lukt! Jeg håper det ser like godt på kamera som det ser ut i virkeligheten. Enda mer av samme! Åh, det lukter så jævlig. Dette må jo lages kjær, da kan ikke spise seg. Brø! Ja, men det er det. Det er det. Du har fått ukokt pasta. Nei! Er det sånn at du må lage det kjær? Ja, ja. Du har betalt så mye penger med det her. Du har fått ukokt pasta. Det er pasta i alle de siste. Det er pasta i alle. Den backfire, den der. No! Og det er faktisk veldig gøy. Sånn, her ser dere det. Og for å vise at den er ukokt, så kan jeg gjøre sånn her. Ja, nei, skal vi hugge innpå? Ja. Oi, det er så mye at det velter. Jeg har ikke kontroll på all maten min her, jeg. Det har ikke jeg. Jeg vet ikke om jeg skal starte. Det her er jo, mye av det her er jo sånn pasta. Jeg kan ta en bit av rå pasta, men det her er jo sånn pasta jeg må ta med hjem. Det er jo tagliatellepasta da, så det ser jo skamnice ut. Mm. Jeg bare viber, jeg har ikke så mye å si om mitt, ja. Mm, bare lukt. Mm. Det er kromkake. Ja, så den biten her koster 25 kroner med frakt på 80, så det vil si den koster... All for mye når du tenker over det. Jeg skal nyte den, bare ta en bit. Mm. Jeg spiser rå parmigiano. Ja, det er godt da. Det her var god sushi sånn sett. Jeg vil si, det er klink ternekast 3. Ternekast 3. Hadde jeg giddet å bestille det? Nei. Nå skal jeg lage resten av maten når jeg kommer hjem da. Men det her er jo egentlig bare masse høyklassevarer. Blåmuggosten var helt syk. Denne osten her også, helt fantastisk. I forhold til pris, ternekast 4. 4? Ja, men jeg forventer at maten var god, men halvparten må jeg jo lage selv. 4, for det var godt. Er det verdt det? Nei. Her er da tilberedt maten som var bestilt. Her er, det er pulled pork, det greiene her. Og her er selvfølgelig pastaen også. Det her ser veldig godt ut. Og nå skal jeg smaksteste det greiene her. Jeg gir det her. Jeg holder meg på terningkast 4, ass.